Hei, og velkommen til en liten andakt. I dag er jeg i Kolbu kirke på Toten. Den er fra 1730-tallet, og det er en korskirke. Jeg jobber her. Først i dag vil jeg ønske dere alle en riktig god påske. Og håper alle er friske. Jeg har tenkt mye på hva jeg skal si da, for vi alle er i så ulike situasjoner. Noen er alene, noen har familie, med barn eller uten barn. Noen har det veldig bra, og andre er redde. Noen familier er positive, de leker, er gode mot hverandre, og andre familier har mye konflikter og krangling. Og de barna og voksne som er i en sånn familie, de håper nok ekstra mye på at skolen starter snart, så de kan gå tilbake dit og voksne på jobb. Hva kan jeg si som kan gi litt håp og glede til alle de ulike hjemmene? Jeg tror jeg vet noe. Sist så snakket jeg litt om det nye fellesskapet som vi har fått her i Norge, der vi er alene sammen. Og på internett så jeg har sett mange fine videoer av folk som prøver å spre glede til andre med ord, sang og dans. Og det rører meg. Og det er det jeg tenker at vi kan snakke om i dag. Det å spre godhet. For hva kan vi egentlig gjøre når vi alle er alene sammen? Jo, kanskje vi vet om noen som har det vanskelig. Kanskje det er noen du kjenner som er ensomme. Da kan du kanskje skrive et kort, eller kjøpe en blomst og gi det. Og hvis du vet om en familie der det er høyt konfliktnivå, kanskje du kan bake en kake og pynte den med ekstra fin pynt, og gå og levere den kaka på døra. Kanskje det snur litt, og at det blir bedre, mer positiv stemning hjemme. Og hvis du kjenner noen som er redde og usikre hjemme på grunn av koronaviruset, så kanskje barna kan tegne regnbue. Og skrive at alt kommer til å bli bra til slutt. Og hvis du kjenner noen som har dårlig økonomi, kanskje du kan handle litt mat, kanskje et lite påskeegg, og gå og gi det. I dag er det skjærtorsdag. Skjær kommer fra norrønt og betyr ren. Så skjærtorsdag er på en måte renselsestorsdag. Og den dagen var det Jesus inviterte disiplene sine til et siste påskemåltid. Men Jesus, han visste at dagen etter, på langfredag, da skulle han dø. Så på en måte så ville Jesus prøve å forberede disiplene på det som skulle komme i dagene fremover. Men før de spiste, ville Jesus vaske føttene til disiplene. Og det ville han gjøre selv. Det var ikke vanlig på den tida. For det var nesten alltid en tjener som gjorde den jobben.
Og så reiste han seg og sa, «Det jeg har gjort mot dere nå, det skal dere gjøre mot hverandre.» For slik som jeg har elsket dere, slik skal dere elske hverandre. Så skjærtorsdag vil minne oss på spesielt to ting. Fotvasking. Og nattverd. Mange har jo vært på gudstjeneste og feiret nattverd i kirka. Og på samme måte som Jesus og disiplene delte et måltid i fellesskap, så gjør vi det som menighet er. Vi spiser og drikker til minne om Jesus og hans kjærlighet til oss, og den kjærligheten vi skal ha til hverandre. Så på skjærtorsdag blir vi på en måte rene, både på føttene og i hjertet vårt. Nå skal jeg avslutte med velsignelsen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg fred. Amen.